Ja, ja, vi går all in på blanke ski. Vi driter I feste. Ny dag I Oberstdorf. Det konkurransefri, men det mangler ikke på ting som skal gjøres før morgendagens 15 og 30 kilometer skiathlon I VM. Kveldens magasin skal vi gi dere en ny quiz. Vi skal snakke med Sindre Bjørnstad Skar om hva han mener viktig på en hviledag som I dag. Vi skal også koble opp smøresjef Peder Nevestad og flere av mine kollegaer I Oberstdorf. Aller først skal vi gå til Peder. Det konkurransefri, Peder, men du ute ved løypa, og jeg ser testerne, og smøresjefen smøresjef Sneser, du med deg der. Her det full aktivitet. Det ikke noe hviledag på testområdet, og Stein Olav Sneserud, I morgen det på'n igjen. Hva står I dagens fokus? I dag det testing igjen, da, som vanlig. I morgen det jo duatlon, så det ikke nok med at de skal knote det til med at vi skal både herrer og damer samtidig, men de skal jagge av begge stilarter også, så da blir det dobbelt så mye arbeid på oss. Jeg lurer veldig på, Peder, om det testes mye blanke ski til klassisk delen I morgen. Ja, ja, vi går all in på blanke ski. Vi driter I feste. Etter gårsdagens herrefinale så jo det en trend at nå skal alle gå på blanke ski. For det en ganske lett løype som skal gå oss I morgen. Ja, ja, og svenska har liksom banet vei her nå. De revolusjonerer også nå fysisk verdenskøpssirkus. Det ikke nok. Vi må ta litt etter langløp på svenska. Men jeg så bak deg der Lene, Therese og flere av jentene våre. De vært innom og satt på seg GPS-er og litt sånn, eller? Helene! Ja, hei, hei! Hvordan form og føre? Bra! Det nyte sola. Det deilig. Hva skal du ut og gjøre nå? Nå skal jeg ut og gjøre noe race prep, så litt I3, ikke noe som jeg liker det, ikke noen full pup, det sånn jeg liker det best, men nå må vi ha det litt, vi må holde igjen litt. Men jeg har et lite spørsmål til Helene der, hvis jeg kan stille det direkte til deg, Helene. Har du fått testa gjennom ski og har kontroll på alt det som utenforliggende form? Kontroll på ski og ja, nå mangler bare siste lille race prepen og så det tilbake og slappe av litt igjen så ja, det blir jeg sov litt dårlig natt for jeg våkna noen ganger, for jeg var så nervøs men så jeg spent på hvordan neste natt blir. Det herlig Ryktene sier at det spilles mye broiler på hotellet så det var god stemning. Er det DJ Broiler som på spillelista til Helene til resten nå? Til oppkjøringen ja, til morgen? Ja, stort sett alle låtene. Fantastisk. Takk for praten, Peder. Så får du passe på å få tatt litt bilder og film, og så snakkes vi senere. Det gjør vi. Ha det. Hei, hei. Vår nybakte verdensmester Johannes Østholt Klæbo har også gjort sine forberedelser til sin 30 kilometer I morgen, men I går skulle han feires med kake. Se hvordan det gikk. Hvordan var kvelden I går og natta? Natta var I hvert fall god, kvelden var god ennå. Det var Jense som var. Vi fikk kake på hotellet, og jeg tåler jo ikke melk. Og når det da står to kaker her, og begge heter cheesecake, så det klart at det ble ikke feiret med noe kake, men jeg har koset meg. Jeg har fått slappet godt av, og nå jeg tilbake I sola igjen. På med solkrem og klar for å gå ut og kose seg litt på skidag. Skal helvete ikke kjøre noe hardt, så da det bare å gå ut og nyte. Ja, hvordan sover en nybakt verdensmester? Jeg søv godt. Jeg sov vel ikke så godt natt I går, men I natt I dag sov jeg utrolig godt. Og ja, våkna jo tidlig som vanlig, men I utgangspunktet så har jeg sovet veldig, veldig godt. Og trøya du fikk, den hengt opp på veggen? Den vel egentlig ikke det, men den nå I en plass I skapet, I hvert fall på hotellet, men den får vi dra opp når vi med ferdig, og så får vi telle opp den. Ikke alle kakene treffer blink, men vi får også nå høre hva Sindre Bjørnstad Skar tenker om forberedelsene til morgendagens 30 kilometer. Da du med oss, Sindre, og
Vi hadde spennende konkurranser i går, men i dag det en konkurransefri dag, og hva gjelder for utøverne som skal forberede seg til nytt renn i morgen da? Det nok litt forskjellig for de som gikk i går, for eksempel Johannes, han har sikkert en relativt rolig dag, mens de som ikke konkurrerte i går, de har nok, er nok ute og puster litt mer og kjenner litt grann på konkurransefart. Så det litt forskjell, men de kjører seg nok ikke i senk dagen før en hard konkurranse i morgen. Hva tror du om det norske laget til i morgen? Vi har jo 10 sterke utøvere, 5 damer, 5 herrer. Jeg tror at det kommer til å bli bikkjeslagsmål i begge klasser. På damesiden så det jo selvfølgelig Therese som storfavoritt, og det må hun leve med. Også det jo ja, Helene og Heidi og flere andre outsidere som kan være med og kjempe om de aller øverste plassene. Og i herreklassen så det jo spennende med ja, Johannes og Emil som kan være med og kjempe om gull hvis det blir et felt som kommer inn. Og så har vi løpere som Sjur og HC og Simen som nok avhengig av et litt hardere løp og at det ikke blir et stort massefelt som skal inn og spurte. Så det nok flere scenarier kanskje på guttesiden. Takk for praten, Sindre, og så snakkes vi igjen i morgen. Ja, fint. Hei da. Hei sånn. Under hele VM kan du vinne VM-premier i vår quiz. Hallo! I dagens uke så kan du vinne et par av disse rå Northug-brillene. Northug Gold Pro Snow. Det du må gjøre da å følge instruksjonene under. Det du må gjøre å svare riktig på hvem ble nummer 2 da Sjur Røthe ble verdensmester i C-felt på 30 kilometer. Var det A. Martin Jonsrud Sundby, B. Alexander Bolsjunov eller C. Hans Christer Holin? Send inn ditt svar i kommentarfeltet nå. Så skal vi til en jente som har blitt vant til å takle høye forventninger. Men dagen før VM braker løs var Therese Johaug i godt humør da vi fikk en oppdatering fra henne og Helene Marie Fossesholm. Se på det her. Hei alle sammen, nå vært jeg direkte inne fra Oberstdorf. Jeg, Ragnhild og Helene har testet litt ski og forberedt oss til i morgen. Tomme tribuner, det biter mesterskap uten dokk, det er bare å banke i bordet med først som sist. Men vi skal prøve å lage god underholdning for dokk. Og dere klar? Ja, ikke helt ennå, men dere klare. Bare lekkert. Det bare lekkert, du klar, Helene, til 15 kilometer? Hva sa du? 5? 15? Ja. Ja, vi må hilse herfra fra syden. Vi nyter livet og ja, er klar for det gjerne i morgen. Yes! Skru på NRK og hei på oss! Det var jentene, men i C-felt for 2 år siden så tok vi 10 av 12 gull. Svenskene rappet 2 stafettgull blant damene for oss, og vi liker å fighte litt ekstra med svenskene. Vi har derfor ringt opp min kollega Anders Södergren for å høre litt om stemningen i den svenske leiren. Svensk flagge på bordet også, Anders Södergren med på tråden, og blir det blanke ski i morgen også, Anders? Nej, det tror jag knappast att det blir, och det var väl det att han kände väl själv där, Oskar, att skulle han ha någon chans så måste han hitta på något speciellt, och han drog en chansning som inte höll. Han gick för guld, men det blev en flopp. Ja, han vet ju själv att det var idiotiskt, men han hade funderat på det där länge och det var ju ändå lite kul att han försökte. Det är bra. Det var i vart fall underhållning för oss att se på det, men Therese Joe, Heidi Weng, Helene Marie Fossesholm, vi tror på dem i morgen. Hvem tror du på?
Då kontrar jag med Frida Karlsson, Ebba Andersson. De är ju stabila åkare. Jag är spänd på hur Fridas form är, som har vacklat lite på slutet. Men Ebba är ju väldigt säker. Så att det är de två som kommer att utmana era norska tjejer. Det blir spännande att se. Så får vi väl se om Diggins, om en Sorina, om vi har någon andra utanför oss som kan fighta om medaljerna. Guttesida då. Vi har Holund, Røthe, Kryger, Iversen och Klæbo. Vem har dere dratt upp av hatten till henne? Ja, tyvärr har vi ju inte lika starka utmanare där, men de som vi får hoppas mest på är ändå Jens Burman, som har chans att vara där upp mot topp 6 skulle jag kunna tro. Sen har vi ju unge William Porma som vi hoppas ska kunna göra ett bra mästerskap och ta mycket lärdom för framtiden, men vi har inga medaljförhoppningar där. Det syns vi är helt grejt. Men William Porma blir spännande att följa, och vi hoppas på en skicklig fight imorgon. Och Anders, outsidere eller storfavorit Bolsjunov må vi väl kunna se. Si. Ja. Andra avslutningsvis. Jag ser väl egentligen de norska åkarna och Bolsjunov som de absoluta favoriterna. Jag kan liksom inte komma på någon som ska vara där och utmana. Det är i så fall någon annan av ryssarna där som är i bra slag. Men nej, det är där det kommer att avgöras. Tack för praten, Anders. Vi hörs. Tack. Vi gör det. Ha det fint. Hej, hej. Det var Anders Södergren det. Men nå er vi fremme ved en ny luke av lukka område. Bli med en ny tur inn på hotellet. Her er vi inne på lukka avdeling, og sjefen for lukka avdeling sitter jo her inne. Det er Britt Baldisol. Det går såpass i ett at hun rekker jo ikke ta seg jakkegangen, ser du. Klart det er biler som skal fordeles. Og det er planer som skal legges. Og til så slopper vi oss selv på TV. Hva er du opp på nå, Britt? Nei, nå holder jeg på å bukke på Berg Hansen videre hjem til Norge. Skal vi ha folk sånn uten videre hjem nå med en gang? Det må vi ha, vet du. Ja, vi bytter på litt tråd på det etter hvert som folk er ferdige, så sender vi litt hjem, sånn at vi egentlig bare har de som er på huset her, de som har jobb å gjøre og er egentlig i beredskap til neste konkurranse. Så ja. Det var innsiden av hotellet, det. Men under VM så håper vi også at dere husker på å holde dere i god form. Her har Therese en oppfordring til dere. Legg sammen alle VM-øvelsene vi går, så prøv du faktisk 10 mil. Tar du utfordringen på å gjennomføre 10 mil? Bli med oss og fullfør VM-distansen. Og mer informasjon prøv du på derlig.com. Da er vi ved veis ende for dagens magasinsending, men de to spennende konkurransene som venter i morgen gjør at det kribler i kroppen. Vi har et sterkt lag, så husk å sette av tida fra 11.30 til 15.00 i morgen og skru på NRK1. Vi er tilbake med nytt magasin i morgen kveld. Takk for i dag. Vi får betalt for at vi står sammen. Vi får betalt for at vi tør å gjøre endringer, og vi får betalt for at vi tør å stole på det vi selv står for.